mellom Clear Channel, JCDK, reklameskilt. Går jeg med høretelefoner, hører bare beats. Det sånn jeg kommer meg fra A til B vanligvis. Du vet du finner meg på T-banen, jeg har ikke bil. Vant til sats på linja, alltid er en daglig ting. Så du må finne på noe annet, skal du snarlig dit. Om du må rekke det når du skal i ditt daglig liv. Passere vekterne i antistil i spanestil. Din kunne vært mye bedre eller mye verre. Det kommer an på hvor du ser det fra, er du herre? Eller er du en som tørker opp andres dritt? Sitter i kasse under klasse, jobb på nattskift. Perspektivet varierer hvor du ser det fra. Mange tror at hva de har, det er hva alle har. Og derfor er det man får sluddere dem gjentatt. At folk her har det for bra, for dem har glemt at verden er en pyramide hvis du er på toppen. Er det helt andre ting du får kjent på kroppen enn hvis du sitter nær nederst blant menigmann. Mulig du syns det er for bra, jeg er ikke enig mann. Jeg bor mellom et fengsel og et horehus. Skal si deg liv av dem, ser ikke helt for gode ut. Og tar jeg linje 1 til forbi ris og øker for fett av levetid med over 10 år. Gjerne ljuger så det renner er en kjent sak. Og likevel blir det samme folka gjenvæk. Og politiet veit at politivå blir henlagt. Mens begge deler burde egentlig få streng straff. Jeg hadde tenkt at jeg skulle skrive noen trivielle linjer. Men det blei sure miner som jeg veit Rulle ville. Hvis han var fullt i livet ville han vært gatas parlament og spilt i skive. Den skulle hett noe Oslo shit. Revolusjonær rap og Oslo dick fra en Oslo klikk som skriver på reklameskilt. For denne byen er vår, så bare ber dem stikk.